Og nå går vi til iltelementer. Kjære iltelementer, vi begynner med taroskop for mars måned, med en felles kort for alle iltelementer. Ja, og det er en mesterkort. Det betyr den der jobbet så hardt, den der blir mestre hva dere gjør. Veldig flinke. Men det kan godt være den dere trenger hjelp av en mester hjem. Kanskje dere trenger en rådlegger, eller kanskje dere trenger hjemhjelp, eller noe som skal male huset deres. Sånn blir det i mars. Og kanskje dere som blir så imre flinke på noe, som dere blir helt mester. Kjære iltelementer, og nå vi begynner med varen. Det første kort for deg, kjære varen. Det blir, du fortsatt jobber mye med de mye tankene og mye jobb som mentalt for deg. Mye jobb. Jeg tror du allerede har det slik i februar, hvis jeg husker riktig. Men det blir mye jobb for deg som fortsatt, kjære varen. Kanskje du begynner med noe nytt, og da må du kanskje studere eller diskutere samme nye prosjekter på jobb. Det kan bli relatert til studiene, og noen av dere kanskje bestemmer dere til å gjøre som noe relatert som beauty, på en måte. Det kan bli båt og sånne ting. Og det kan bli også noen operasjoner. Det også kommer, eller noen av dere som trenger en time hos en spesialist, også kommer på den kort. Men for mange, det er felles, det er klart det gjelder ikke alle, men for mange det kan godt være den det blir diskusjoner også. Og for mange, det kan godt være det også noen som spionerer på dere på sosiale medier. Kanskje det er eksen som er tilbake i livet til deres, og ansett dere vil ikke ha han. Kanskje det blir noen diskusjoner. Vi går videre med Dark Mansion. Så en kort så der igjen. Så du blir ganske kaldt og bestemt i mars. Veldig sterk, du vet hva du vil, men litt for kaldt, kanskje litt for... Det kan godt være det på grunn av situasjonen, det kan godt være det på grunn kanskje av jobb. Veldig mye oppgaver, den du må vise deg som veldig sterk bestemt. Veldig kaldt. Men det kan godt være den... Du også har som litt mye hodepinne. Ja, i alle måter kanskje hodepinne fordi det er så mye samme tankene som du sover dårlig. Men det kan godt være det også hodepinne fordi hodepinne. Det kommer også på disse type kort. Ja, og vi går, vi tar... Nå, jeg vil jo dype i en kort til fra det samme ståk jeg tar for deg. Og det er litt mye hodepinne, det liker jeg ikke. Ja, det kan godt være den du begynner, eller lærer noe nytt. Eller kanskje du som skal bli lærer. Du som skal bli coach for noen. Kanskje derfor at du må forberede deg, og så mye å gjøre hele tiden. Men det kan godt være den du også blir invitert på noen tradisjonelle fester. Det kan bli som type bryllup, eller noe som er tradisjonelt. Hvis noen fra forskjellige som religionfester som ser på meg. Alt som er tradisjonelt kommer på den arkanen også. Det kan bli tradisjonelt mat og tradisjonelt... Alt som gjelder sånne tradisjonelle ritualer. Eller kanskje det er deg som bestemte deg å gifte deg. Eller plutselig din partner som vil ha offisielt og tradisjonelt bryllup. Og før dere var bare samboer. Alt kommer på den arkanen. Så det blir som veldig mye å gjøre og tenke på i mars for deg, kjære varen. Og nå ser vi på en neste kort fra neste heksestokk. Ja. Ja. Og dere blir på en måte sånn veldig observert. Det blir flere som skal vurdere på dere om dere er bra nok. På en oppgave. Det som på en måte... Det kan bli oppgradering for noen av dere på jobb. Men sjef må vurdere før om du er bra nok. For den oppgave.
Så det blir ikke lett. Men for noen av dere, det betyr også en gang til eller bryllup. Men det kan også bety også motsatt, skilsmisse. Og det kan også bety alle ting i, når familie involverer seg mye i hva som skjer med dere. Det også kommer på denne kan. Det er noe relatert også, ikke bare deg i første person, men relatert til familien din. Det er ganske viktig arkan. Det virker på en samme forandret livet. Det er også den arkan, judgment, som viser noen momenter som du tar den tid for deg, og du tenker, har, lever du riktig? Har du den riktige jobb? Har du den riktige partner? Og kanskje du bestemmer deg, nei, jeg vil ikke ha det slik. Jeg er ikke fornøyd. Jeg vil skifte jobben, jeg vil skifte en partner. Jeg vil ikke flytte til en annen hus, til en annen byen. Så det kan bli noe som er veldig viktig, så en viktig plateau i din liv. Når du tenker, er jeg virkelig fornøyd? Når du lager sammen disse viktige spørsmål for deg selv, kjære varen. Er jeg fornøyd med mitt liv? Er det det som jeg ønsket meg når jeg var barn? Er det den riktige orken for meg? Er det en riktig partner? Er det en riktig vennskap? Ja, det er egentlig veldig betydelig. Det er en betydelig periode i din liv når du bestemmer for noe fremtiden for deg. Når du tar disse avslutninger. Derfor kanskje du har den hodepinne, fordi du må bestemme noe ting som er veldig, som forandrer hele livet ditt. Sånn, kjære varen. Og nå en god råd fra engler. For deg. Ja, den hvis du må ta en veldig viktig beslutning nå, vent litt. Det er ikke akkurat den riktige periode, vent litt til. Og vi går videre. Ja. Vi går til loven. Så, kjære loven. Det er en energikort for deg. Åh. Den er i revers. Det ser sånn som du ikke er helt på toppen. Og det kan bety egentlig to forskjellige ting. Det kan bety den, eller du vil bli alene nå. Du vil ikke ha så mye selskap, fordi du trenger tid for deg selv. Men det kan bety også helt motsatt. Den du har vært alt for lenge alene, og du vil komme ut fra det. Så det kan bli så begge deler. Den våre energiene på en måte, de er felles for areloven, så du vet selv så hva passer mest for deg. Men det kan godt være også den i det siste du, for det loven, det er ikke så ofte den tenker på en vennlig ting som vurderer for. Loven er ikke alltid flink å lære seg om seg selv. Men kanskje akkurat nå, det var den periode som du var veldig oppmerksom på din innvendige verden. Og nå kanskje du kommer fra den situasjonen. Og nå du ser den, du har en lys, sånn en hånd som lyser. Så nå du vet mye mer av deg innvendig. Kanskje du lærte noe nytt for deg, og kanskje du kan også hjelpe andre. Dine samme nær deg. Det kan godt være også det, kjære loven. Neste kort fra Dokumenten. Ja. Judgment. Judgment, det akkurat kommer judgment fra en andre stok på varen. Det betyr den det i mars for alle ilt-elementer, det blir liksom veldig store vurderinger, veldig viktig måned. Kanskje dere skal vurdere om forandre livet sitt, om forandre jobb, og ta viktig beslutning. Kanskje å slutte med en forhold som dere var ikke glade i hverandre for lenge, og det bare gikk som det gikk. Så nå er det veldig viktige beslutninger. Det kan relatere til hele familien. Det er kanskje noe som skjer med foreldrene deres eller barnet deres, men noe som er veldig viktig, som påvirker hele familien, hele klan på en måte. Det kan bli også relatert til jobb eller studiene, når noen som er sjefen eller noen som er over dere, som vurderer på dere om dere er bra nok for en oppgave. Men det er viktig arkan, så den arkan som viser den der en plateau som kommer til i livet på en måte, og det blir en forandring.
uansett om dere vil det eller ikke. Så det er viktig. Det er viktig på en måte. Om det gjelder dere eller familie, men alle blir påvirket på en måte. Det kan bli i positivt og i negativt, og begge deler. Men det er ikke noe som skjer bare plutselig. Det var en lang, lang periode som det kommet til den viktige beslutning. Når dere må ta en posisjon. Jeg vet, det er ikke så lett for alltid å ta posisjon. Spesielt for nordmenn. Men loven egentlig er ganske bestemt. Loven er ild til menn, så loven er sterk og bestemt til å ta den beslutning. Men det tar tid. Det blir ikke lett, men slik det er. Så vi alle trenger disse beslutninger i livet. Og kanskje etterpå vi finner på noe annet som passer mye bedre for oss. Relatert jobb og privat og alt mulig. Kanskje det var på tiden, kjære loven. Neste kort fra Heksestokk. For deg. Ja. Ja. Så mine kjære, for mange av dere, den beslutning skal bli relatert privatliv. Ikke for alle, for det våre lek, tarot lek er felles. Så, men for mange, mange av dere, det blir relativt privat. Når noen på en måte er litt skadet, da en venner. Det blir som kanskje kjærlighetsbrud, som noe som gjelder følelse. Noe som gjelder følelse. Det kan godt være så, hvis det ikke er aktuelt med kjærlighet, kanskje det er noen venner som sårer dere, også det. Kjære loven, en god råd fra engler på deg. Ja, don't give up. Men du har aldri give up, loven, du er sterk. Så da det blir liksom litt momenter, men triste momenter i mars. Men etterpå det blir bedre. For etterpå, hvis du tar en beslutning, da det var på tiden. Og det blir bedre etterpå. Never give up. Og vi går til skytten. Kjære skytten, så var en felles kåret for energiene for deg i mars måned. Fan klassisk ståk. Igjen, sterke ilt energiene. Og du har ilt. Din kort. Kanskje sterke seksuelt energiene i mars måned. Slutten av vinter. Det var nesten for alle som sterke seksuelle energiene nå. Men det er naturlig. Det er naturen. Så, kjære skytten. Så, sterk bestemt på toppen. Vi går videre med Dark Mansion. Det er din problem, skytten. Du vet ikke hva grenser betyr. Sånn det er for deg. Du må velge. Du må lære å velge. Og du må lære å prioritere. Så velg den ting som er viktigste. Ikke gjør de ting samtidig. Ikke ha de partner samtidig. Det blir bare tull av det. Ikke gjør litt bra alt. Fokuser på hva er viktig. Jeg vet den forskjellen. Det er vanskelig å fokusere. Men det er så viktig for deg. I alt du gjør. Og ikke glem av disse grensene. Ikke spis for mye. Ikke drink for mye, så grenser og riktig fokus. Ok, ok, vi går videre. Neste kort fra Heksestokk. Ja. Det ser ut som det blir noe god fester i mars. Det kan godt være den dere skal treffe noen, eller dere skal bli invitert på en bryllup på noen sånn. Eller dere bare fester ved venner. Det kan bli også relatert eiendom. Kanskje dere ventet for lenge til å selge leilighet. Og plutselig de selger det og dere blir fornøyd. Eller dere venter på lenge fordi dere vil shoppe en ny hus. Og plutselig mars dere finner akkurat den hus som det passer bra for dere. Kjære skytten. Så det er egentlig veldig god kort. Og det er igjen ilt. Det er da i dine energiene igjen. Så god positiv.
fester, god humor og god omgivelse. Så bra. Og nå det er en råd for deg fra engler. Ja. Det er så mange som har fått akkurat den arkanen dag. Så, og det sier den, hør på din intuisjon. Du må følge mer intuisjon. Men akkurat du skytten er ikke så flink på intuisjon. Så det betyr at du må lære å bli mer intuitivt. Det er viktig. Så hør på din intuisjon. Viktig for deg. Kjære skytten. Ellers det er veldig bra og god nivå av energien også for deg. Nitrev, H-energinivå, H-seksuell nivå, alt perfekt. Hvis dere liker hva jeg gjør, kjære intelementer, klikke like. Abonner dere på min kanal. Kommenter gjerne. Jeg ønsker dere stor kjærlighet. Alt verdens beste. H-energien, god økonomi. Ha det.